da, Kenny Boy, den nailen her, den kommer til å bli god! Med Back to Nobby Alpha sin Ethereal, blir han flashet av Beamy. Åh, se på det der fra Beamy! Walking er på full fart, dette er jo helt kaotisk. Åh, Walking får det beste ut av, får headshot på Krise Gaming, en åpen med Walking 51, akkurat å si, han får killen på Krise Gaming, går ned, og Walking sin chase. En gang bilen brenner, stranden går ned, Tigri får triple kill her. Åh! Yippie-ki-yay setter et nydelig Kar 98-skudd. Ja, har du sett? Den er... Den er rett og slett på avtrykk her. Torvald, ta Oli. Nå. Ja, Craze blir også sett tilbake igjen. Fiks igjen. Ja, Solvald, har du sett? Og Pakasta. Og bilen. Dette. Pakas! Drive-by! Mot tre nå. Tar du playeren. Gran på venstre. Byt på høyresten. Tar du Gran også. Gralaksen kan kanskje være. Den der. Headshotter. Og der vinner faktisk gutta på tur. Veldig bra clutch av Gralaksen. Hører Pjotr løpe på siden her nå. Må du slappe deg inn i resten der. Ja, klarer faktisk å få den av da. Og da er det verdt det. Men... Hva? Nei, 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 Dag Stedhaug.